tenkte jeg å lage en sminkevideo. Kjempespennende. Jeg tenkte å lage en sminkevideo i dag, fordi jeg har aldri sminkevideoer, så... Så det jeg starter med er Eyeglass et lash serum. Det har jeg hatt i 2 år, så jeg vet faktisk ikke om det funker, for jeg... Men jeg åpnet ikke før i år, så... Hvor jeg legger det over sånn. Jeg har hørt at man ikke skal liksom legge det på vippeøyene. Og jeg bare tar det på... Jeg tar det ikke under, for jeg er ganske lange fra under fra før, ja. Så bruker jeg Marc Jacobs sin... Åh, det er så kaldt her om dagen. Det er sånn baderass. Det blir skikkelig høst nå, fordi nå er det faktisk kaldt. Sånn, da har jeg puttet på dette på ansiktet mitt. Det er, jeg vet ikke, det er bare en base. Jeg tror ikke det er noe primer. Liker jeg bare å ta litt sånn strobe cream. To give me some glow, you know. Den her er fra meg, og jeg har brukt den her siden. Helt ærlig, jeg vet ikke. Jeg har hatt den veldig lenge. Og den er bare sånn, se, nå fikk jeg litt sånn... Gud, jeg vet ikke hva dere gjør med. Jeg tenker sånn, det er mange som spør sånn... Så blir jeg sånn, nei, egentlig ikke. Jeg gjør egentlig ikke så veldig mye spesielt med sminka mi. Men nå lurer jeg på, siden nå er jeg på selvbruning for første gang på flere hundre år. Så lurer jeg på hvem foundation er som passer deg til trynet mitt. Denne? Ja, eller ja. Vi har en helt ny beauty blender for anledning. Denne foundationen er veldig bra. Den bare dekker jækla mye. Så denne passer faktisk nå, eller? Eller er den på lys? Oh my gosh. Altså, da må jeg blande litt inn på denne her. Så mye forskjell, men... Oh well. I sommer, eller litt sånn før sommer. Men det siste året så har jeg nesten ikke sminket meg en dritt. Jeg har liksom ikke peiling på en dritt. Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg har ikke peiling på... Jeg har ikke brukt noe øynskygge eller noe sånt på flere hundre år. Jeg har liksom ikke gjort noe sånn ordentlig sykdom med trendet. I really, really, really like the glow today. If you know what I mean. Går jeg over til concealer. Og jeg bruker den her fra Maybelline. Jeg, personlig, synes ikke den er så vedundrende bra, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg har liksom ikke noe annet, så da blender jeg det ut. Sånn, for å få litt liv tilbake nå, så bruker jeg min Chanel Etendi Soleil. Jeg vet ikke om det var det det het, men jeg sa det nå. Bare fresje litt opp her, vet du om kameraet. Fresje litt opp her også. Fresje mye opp i panna, for jeg er opp i panna. Ok! Ikke i håret, takk. Panna, så må man se litt tan ut, ikke sant? Overalt. Sånn! Da tar jeg på mitt favoritt løspudder. Dette er Laura Mercier. Are you enjoying it? Gøy, og bare... Litt sånn, for nå er det ikke så mye hjem, vet du. Og da, oi. Så, bare legger jeg det under øynene. Det er som regel der jeg bruker det, hvis jeg skal bruke det. Oi, satan. Ja. Så her, og så oppover sånn. Jeg liker ikke. Jeg får så mye sminke på hendene. Ok, så nå så skal jeg farge brynene. Forme bryna. Jeg har spart litt bryn, så jeg peiler meg litt. Hvorfor er jeg så rart humør hele tiden? Åh, ja, sant, jeg drikker kaffe. I dag skal jeg filme lookbook-video. Du gleder meg veldig. Sånn. Quick samme, så der. 2 av 3, tar jeg bare... Hvis jeg skal ta den her nå. Gimme brown. Da går jeg gjennom brynene med den her. Jeg liker den her veldig godt, fordi den er liksom så liten, så man får liksom... børsta opp hårene. Ja. Jeg tror ikke jeg gidder å concealer noe under, fordi... YOLO! Men det jeg lurer litt på er om jeg skal faktisk ta på mascara. Fordi jeg har kjøpt meg 2 mascaraer. Jeg kjøpt meg disse 2, som jeg husker at jeg likte veldig godt når jeg brukte mascara. Hvertfall den her. Amazing! Men jeg har faktisk ikke tur til å bruke mascara nå. Jeg har bare gått uten mascara. Så jeg tenkte at i dag er dagen. Så vi kan jo starte da med litt grann øynskygge da. Da tar jeg bare det her. Basic shit. Tar jeg noen... Jeg gidder ikke å gå noen til dybden, for jeg gidder egentlig ikke å sminke meg noe veldig i dag. Og jeg gidder ikke å bruke primer. Hvorfor er jeg så jævla null? Kan jeg ikke bare slappe litt? Jeg bare tar noen brune farger og legger i globalen litt sånn forskjellig. Just to, you know, give my eyes a little bit of color and a little bit of definition. Okay, and then I go in with another small brush. And then I just, okay, where's my small brush? And then I go in with a little bit of black, actually. Just put it in the outer... thing of your eye, and then just put it there.
Luxe hårbol, and then you just use your blending brush to just brush it out. And then, for hopefully, it will turn out good. It turned out okay, but I don't want to do anything more. Just to add a little bit of shimmer underneath my brow. Here you go. Just some natural looking. Nå skal jeg ta meg eyelash krøller fra Tiger. This is seriously the best shit ever. And then I'm just gonna krølle my eyelashes. Really go in the depth of your eyelash. Look at that. Beautiful eyelashes. The other eye. Okay, here we go. Oh, the scary shit. Det er mascara. Jeg har ikke brukt mascara på 3 år, så jeg dritredd for deg. Så jeg tror kanskje vi begynner med den sensationalen her. Ah. Det ser jo ut som at jeg ikke har noen... Fuck! Det ser ikke ut som at jeg har noen øyevipper. Og gjør det samme på det andre øyet. Greia er at jeg har nesten ikke øyevipper igjen. Så egentlig hadde vært bedre på å droppe av den mascaraen her. Altså for det første da, så detter øyevippene rett ned. Det går ikke an. Ja, ja. Vi prøver å redde det litt med litt telescopic. Det er min favorittmascara of all time. Åja, den bare, this motherfucker just ruined everything. Jeg trodde den her skulle gjøre det bedre. Åh, nå ser det som at jeg har edderkopp. Bein! Var så snill i redden. Kom igjen, redd. Nei, det her går ikke. Det her går ikke litt igjen. Hallo! Altså, jeg vet ikke om dere ser det, men det her går ikke an. Jeg må ta det av. Mascara var en total fail. Nå må jeg ta ut den her. Da børster jeg vekk videre. Så putter jeg på Stay Matte Rimmel. Nå kommer venninna min sylle. Hallo. Hei. Åh, nå slipper jeg meg til å snakke om sånn å retusjere seg selv og sånn. Vet du? Retusjere? Ja, ja. Fy faen, jeg prøvde å ta på mascara i sted. Det gikk jo helt til helvete. Fordi det så ut som edderkoppbein. Så tar jeg den her. Den er... Blondon, jeg vet ikke. Ok. Alt gikk egentlig fint frem til jeg tok den andre mascaraen min, som var favorittmascaraen min før. Og den bare fucka opp alt, altså. Man ser ikke forskjell engang. Da skal jeg avslutte med det beste highlighting kittet ever fra Celine Agnes. Det var fint. Nei. Ser du vipene mine? Hva er det? Hva er det?